Ved Universitetet i Agder legger vi stor vekt på akademisk redelighet, både hos studenter og ansatte. Det innebærer etisk bruk av kilder. Referanselista i ditt vitenskapelige arbeid, det har to hensikter. En skal kunne etterprøve det arbeidet du har gjort, og anerkjenne andre forfatteres arbeid. Biblioteket har laget et godt hjelpemiddel i arbeidet med henvisninger og referanser. Dette hjelpemiddelet finner du på denne siden.